Skal du være med på Farmen, det være seg Farmen, det være seg Farmen kjendis, så må du i hvert fall regne med litt grann slakt. Ok, ja. Ja, men det vet vi av erfaring, at det ikke er noe alle deltakerne finner seg sånn veldig bra i. Mm. Ikke sant? Mm. Se på dette. Plutselig lever han, og så plutselig skal vi drepe han og henge han opp etterpå. Jeg har bevisst vært lite med grisene, fordi at, jeg er så jævlig glad i pølse. Tenk om jeg ikke har lyst til å spise pølse. Jeg tror ikke jeg har lyst til å være nærheten av en gris. Nei. Jeg var veldig nervøs dagen før og samme dagen. Så var jeg veldig, veldig sånn nervøs, for jeg var sånn, hvordan kommer jeg til å reagere på det her? Har du lyst til å gå ned nå og stoppe det, men jeg vet ikke. Den dør jo helt sånn smertefritt. Det er på en måte bare sånn helt, du får en bolt i panna, og så er det, det er natta, liksom. Nei, gjør de det nå? Det er jo brutalt å se på, og ha full respekt for det andre. Ikke syns kanskje det er det vakreste å se på. Det er blod, avlivning og sånne ting, men det er sånn kjøtt blir til. Men jeg bare ikke skjønner hva poenget med å drepe en gris. Det er jævlig unødvendig.